se deg for mine øyne lenger. Så dreper du ham, eller så lar du meg gjøre det. Dette er noe som skjer i Norge i dag. Jeg tenker først for at vi skal få mer kunnskap om hva æreskultur egentlig er, og at man skal slutte å være likegyldig og bry seg kanskje litt mer om de jentene som bor i Norge som opplever sosial kontroll og lever med det. Man kan si godt at det ikke eksisterer, men bare fordi det ikke er noen stemmer der ute å fortelle om sin historie, så betyr det ikke at det eksisterer. En del av æreskulturen er å bli krenka til å ikke bruke sin stemme. Du er frekk i kjeften og eier ikke manerer. Manerer, og så sett kjære og slapp opp. Veldig mange jenter får ikke lov til å bestemme for eksempel hvem de skal gifte seg med. Mange får ikke lov til å gå med det de ønsker å gå med av klær. Får ikke lov til å studere det linjen de har lyst. Noen blir tvangsgiftet. Noen er oppdratt til at sosial kontroll er en så vanlig del av livet deres at de vet ikke at de er tvangsgiftet. Altså, hun skulle jo bare gifte seg med fetteren sin. Det er så normalt for henne. Andre jenter blir jo sendt til hjemlandet, noen blir æresdrept der, og noen kommer ikke hjem fordi de blir gifta bort der. Og jenter får ikke lov til å ta sine egne valg i livet, fordi vi har mennesker der ute som skal passe på hva vi gjør, og hva vi sier, og hvordan vi skal være. Du som har tråkket min ære ned i sjøen! Vi kommer ikke videre med din innstilling på meg! Jeg tror det er viktig først og fremst fordi det er komedie. Jeg føler min kultur har sånn tendens for å le av vonde ting. Så det er liksom perfekt. Hva hvis vi kan unngå å dele noe? Jeg synes det er viktig her at man aldri snakker om religion, men nevner ikke noe om religion. Man ser ikke hvilken kultur de har, men man forstår at de ikke er fra Norge. Og det er så viktig å komme og se på det stykket for å faktisk se hvordan noen andre mennesker har det. Og at dette er realitet. Dette er ikke bare et stykke som man har funnet. Dette er ikke noe fantasi. Dette er noe jenter i Oslo og ikke minst Norge opplever hver dag. For første gang så har altså teatret i Norge, altså, og nå har Oslo Nye Teater tatt det steget og faktisk bry seg. Og ta et samfunnsansvar og faktisk lage en forestilling om æreskultur, som jeg synes er veldig viktig. Vi opplever jo at nordmenn er litt likegyldige, men her viser Oslo Nye Teater at det ikke er. Kom og se det stykket, det er kjempeviktig, og det gjelder oss alle. Jeg har ingenting å si hvilken religion du har, eller farge eller bakgrunn, om du er etnisk norsk eller ikke. Det minste du kan gjøre for disse jentene er faktisk se det stykket her. Og ikke minst får man en god latter og noe så alvorlig. Hvorfor i helvete lot jeg deg leve? Ja, det lurer jeg også på.